Tenker jo at samtidig som det er relaterbare historier om rasisme inni der, og vi har hatt erfaringer hvor vi har hatt lesninger av teksten hvor vi har opplevd at folk har kjent seg veldig igjen i liksom alle de her, for det er jo en del sånne rasistiske opplevelser som dukker opp i teksten. Så det er jo et relaterbart element, samtidig som du har en veldig sånn, du har en veldig sånn universal, kanskje, inngang inn i det her, at det er følelser, eller det er bilder som blir beskrevet for å få en inngang inn i veldig universale følelser. Og for å på en måte knytte til hva det er som skjer i de, når man opplever sånne ting, når man opplever rasisme på kroppen. Såkalt det, nå opplever sånne mikroaggresjoner da.